er det nyeste spillet i Animal Crossing-serien ute på Nintendo Switch. Akkurat som tidligere spill i serien kan du fange bugs, fiske etter fisk, få og utvide ditt eget hus, og så videre. Vanligvis i tidligere spill i serien kommer du til en village, hvor det allerede er shops og andre bygninger. Men i New Horizons kommer du til en øy som du må bygge opp fra scratch. En ny feature som er heavily fokusert på i New Horizons er crafting. For i tidligere spill i serien kunne du kjøpe for eksempel en øks, spade eller fiskestang og så videre, men denne gangen må du crafte de tingene selv ved hjelp av ressurser som du får. Hvilket betyr at hvis du hogger et tre, vil du denne gangen få wood, i tillegg til at du kan ta tuppen på blomster uten å miste hele blomsten, og så videre og så videre. Det må jeg bare si, at crafting i Animal Crossing New Horizons føles så bra. Du kan crafte mange forskjellige ting, og nå er det vanskelig å se for seg Animal Crossing uten mulighet til crafting. Det er som det hører til her, og det er rett og slett bare lots of fun. Akkurat som tidligere spill i serien, kan du selv velge hvor huset ditt skal være, og begynner med et telt, som du kan få oppgradert til et hus. Ved å betale renten til huset ditt, kan du også velge å utvide huset ditt og få det større. I tillegg kan du nå kosmisere og velge selv hvordan du vil se ut, i stedet for å svare på random spørsmål for å få et utseende, hvor du har full kontroll på hvordan du ser ut. Og dersom du har et speil, kan du forandre utseendet ditt akkurat når du vil. Du kan til og med endelig velge hvor villagers skal bo, hvilket betyr at de ikke vil ødelegge noe du har gjort når de flytter inn. For dere som har gamet Animal Crossing før, så vet dere at dere ikke kunne sette og dekorere utendørs, med mindre det var et prosjekt. Men nå kan du gjøre det, enten det er med gjerder eller andre typer møbler og ting. I tillegg til at du nå har en mobil, eller Lookphone som de kaller det i spillet, som også har mange forskjellige apper for deg å bruke. Som for eksempel en Critterpedia-app, som vil la deg se alle bugs og fish som du har catchet, og det forteller til og med hvilke du har donert til museet eller ikke. Rescue Service, som du kan bruke dersom du har gått deg vill. Custom Design, hvor du kan kosmisere og lage patterns etter eget ønske, på lignende måte som du kunne i New Leaf. DIY Recipes, som viser deg en liste over alle recipes du har fått tak i og lært. Kan også legge recipes til favoritter dersom du skulle ønske det. Kamera, som på en real-life-telefon kan brukes til å ta bilder med, som kan være en god måte å få gode screenshots på, og så videre og så videre. Du kan også få Nook Miles, som du kan bruke til å kjøpe spesielle items med, som fungerer egentlig som spillets achievements, hvor hver gang du gjør det ene eller det andre, så vil du få Nook Miles. Og det går aldri tomt. Det kommer hele tiden inn nye oppgaver som du kan gjøre for å få Nook Miles, og det kan være alt. Alt ifra å prate med minst 3 av dine villagers, hogge ned tre, vanne blomster, selge items for å få bells, bruke bells og masse andre ting. Noe som gjør at det kan være vanskelig å legge ned spillet, for ja, nå har jeg vannet blomster, men så blir den erstattet med en annen ting, og det er en fantastisk måte å bare grinde inn en haug med Nook Miles. Du kan også få det av å gjøre småting, enten det er å oppgradere huset, fange så og så mange fish and bugs, sende brev, og så mye mer. Det er også muligheten til terraforming, som vil si at du kan forandre og kosmisere øya di på den måten du selv vil. Jeg har i review-tiden ikke unlocket denne enda, ettersom det tar litt tid å unlocke, så dersom du ønsker å sjekke ut mer av hvordan det fungerer, sjekk ut for eksempel GameXplain sine videoer på det. Akkurat som i Breath of the Wild vil itemsa dine bli ødelagt. Det hadde vært fint dersom det hadde vært litt enklere å se når itemsa dine var i ferd med å brekke, kanskje noe lignende New Leaf,
hvor når øksa var i ferd med å brekke der, så ble det mer og mer sprekker i øksa. For da kan du være mer forberedt på noen items som for eksempel øks, spade, fiskestang og så videre blir ødelagt. Online-delen kunne for så vidt ha vært bedre. I stedet for at du kan bare åpne og lukke porten som du vil, må du sitte gjennom en del tekst for hver gang du vil ha besøk, besøke andre eller dra til den tilfeldig genererte øya. Og når du skal besøke andre eller deg, så blir alltid spillet satt på pause. Og dersom det er flere som besøker samme øya, så er det en veldig tidkrevende venteperiode mens du venter på at folk enten forlater eller kommer til øya. Det som er fint er at hvis vennene dine i spillet er online, kan dere sende meldinger til hverandre. Men kanskje bruke noe annet, for dersom du skal sende en litt lengre melding, så må du sende opp til flere for å få sagt det du vil si. Du legger godt merke til dette dersom du skriver til en venn ofte, eller til og med dersom dere skriver til hverandre i spillet få ganger. Litt synd at du ikke kan sende lengre beskjeder, sånn som du kan når du skal sende brev, uten å dele det opp til flere ganger, alt ettersom hvor lang melding du vil sende. Du kan også bruke Nintendo Switch Online-appen til å skrive med, dersom du skulle ønske det. Musikken i spillet er det jeg vil kalle ganske rolig og fin å høre på. However, til Tom Nook har fått oppgradert teltet sitt, så hører du bare én av musikken om igjen, med mindre du bruker en ticket som du får tak i med Nookmas, og drar til en randomly generated øy, som etter klokka 7 på systemet ditt, vil være en sjanse for at du kan komme til. En veldig liten kanskje, men du kan ende opp med å komme til en Tarantula-øy, hvor du kan fange en haug av dem og selge for 8000 bells hver. Men når teltet blir oppgradert, så kommer de andre musikken, og du får mer å høre på. Det er kanskje litt synd at prosessen til dette tar litt tid, så innen du kommer til resten av soundtracket, kan det være en sjanse for at du er lei den som spilte til det tidspunktet. Så er Animal Crossing New Horizons det beste spillet i serien. Vel, det er definitivt ganske morsomt, og jeg har brukt over 100 timer på spillet, og det er definitivt ting som gjør bedre enn New Leaf, som var mitt første Animal Crossing-spill. Men det er fremdeles noen karakterer og ting som forblir missing in action, med mindre det blir lagt til i en senere update. For eksempel Rover, som du alltid har møtt på når du starter et nytt spill i de tidligere spillene. Eller for eksempel svømmedrakta som ble lagt til i New Leaf, er heller ikke noe sted å se, så vidt jeg vet. Som jeg håper gjør en return sooner or later. Banan og sitron er også noe som ikke er å finne i New Horizons. Men hvis du er ute etter spill som du kan game i disse dagene, så anbefaler jeg virkelig at du sjekker ut Animal Crossing New Horizons.